BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat. Sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen. Jeg forstod at det hadde en grunn da. Og det er noe av det som har vært og er tyngst fortsatt med sykdom. Folk sier du ser så bra ut, det ser ut som det går greit. Og så er det ofte veldig mørkt oppi her da. Sommeren 2013 fikk ungdomspastor Johannes Kleppe en telefon fra en nevrolog. Det forandret livet hans. Testene bekreftet mistanken om en alvorlig sykdom. Nå har jeg tatt tur til Sandnes for å besøke kunstneren Johannes Kleppe. Han bestemte seg nemlig for at diagnosen Parkinson ikke skulle få ødelegge livet hans. Snarere tvert imot, det ble starten på et nytt liv. Hei, så hyggelig å se deg. Hei, Johannes. Takk for at jeg fikk komme. Velkommen. Oi, du vet at det for meg å få komme hit og se hvor disse bildene blir skapt og møte deg, det betyr mer for meg enn det du tror. Mm. Så fint. Ja, jeg har to av bildene dine hjemme. Ok. Og de snakker jo til meg så ofte og så mye. Hva er det du holder på med nå? Du holder på med et påskebilde. Du trenger god tid for å bli kjent med et kunstverk laget av Johannes Kleppe. Det mest i øynefallene er selvsagt bibeltekstene, men studerer man bildene nøyere, oppdager man alle de små elementene som er bygget inn lag på lag. Hvert bilde forteller en historie og tar oss med på en reise inn i livet og troen hans. Bildene kommer i flere forskjellige størrelser og formater og kan kjøpes både som innrammet kunst på veggen, som små kort som kan gis bort, eller som postere. Men Johannes er ikke bare en produktiv grafisk designer som skaper liv på norske vegger. Når han ikke er i atelieret sitt, bruker han tid i garasjen, der han gjenoppliver gamle, utbrukte sykler til glede for nye generasjoner. I dag skal jeg bli bedre kjent med tobarnsfaren fra Sandnes. Vi skal snakke om bildene, om hvordan livet tok en ny retning etter at sykdommen ble oppdaget. De har jeg hengende hjemme. Åja. De har jeg hengende hjemme. Mm. Ja. Der jeg oppdaget bildene fra deg, det var i... Jeg var i en bokhandel i Stavanger, mm. som heter Ordet er ditt. Så. Og der møtte jeg en som heter Bente, som driver den. Mm. Og når hun forklarte det hun visste da, om deg, men også om bildet, så ville jeg jo ha det med meg for alt det var verdt. Og så spurte jeg om hun kunne si noen ord til deg. På samme måte som det er veldig lett å bli glad i bilden til Johannes, er det også veldig lett å bli glad i Johannes selv. Han er en veldig sammensatt person. Han har jo mye smerte på grunn av det han lever i og det som er hans situasjon, men han har masse humor. Og han er veldig klok. Han kan mye både om Bibelen, men også om mange andre ting. Han er engasjert, og han er kreativ på så mange måter. Så Johannes har virkelig beriket mitt liv. Jeg har blitt veldig glad i både han og Janet, kona hans, som er en flotte dame, og de to sammen er et fantastisk team. Og jeg kan ikke si nok hvor glad jeg er for at jeg har fått lov å bli kjent med de, og for at jeg har fått lov å ha bildene til Johannes i butikken min. Og jeg fremdeles har de. Jeg er helt overbevist om at de har satt spor i Stavanger by, og at de har endret mennesker sitt liv akkurat sånn som de var tenkt til å gjøre. Det var Bente. Det var Bente. Det var Bente. Og hun forklarte og viste begeistret, og jeg kjøpte. Og siden så har jeg fått et bilde av deg, som også betyr veldig mye for meg. Men skal vi gå og sette oss? Ja. Kan vi det? Ja. Veldig bra. Hvordan kom du inn i dette med det du kaller bibeltypografi, Johannes? Det var faktisk mens jeg enda jobbet som ungdomspastor også, så fant jeg en plass, og det var foran Mac-en, og skapte disse bildene. For meg var det en plass der jeg fikk være helt ærlig og
og direkte og med Guds ord da. Før så pleide jeg jo å åpne Bibelen for jeg skulle ha en andakt eller forberede noe, jobbet med teksten. Men i det rommet som jeg skapte bibeltypografi, der fikk jeg være meg selv og Guds ord. Og så skapte det seg noe, så det var egentlig den ene plassen der sykdommen ikke ble en begrensning og en trussel, kanskje snarere tvert imot en ressurs, fordi jeg ble helt off guard, helt ærlig i møte med Guds ord. Men jeg tenker jo om bildene at om ikke jeg reiser rundt og forkynner så mye som jeg gjorde før, så er jo bildene på jobb, tenker jeg. Guds ord der virker, der ordet får lov å henge på veggen, der formidler noe sant. Men du må ha en slags filosofi om alle disse hemmelighetene du legger inn i bildene. Mm. Til å begynne med, så ville jeg at bildene i seg selv skulle være gode nok. At folk tenkte dette er fint nok der på veggen, og som står greit for seg selv. Men bildene ble lagt ut på Facebook, på bibliografiske sider. Og da har jeg skrevet som bildetekst, har jeg skrevet av og til noen av historiene. Det ligger jo litt, du må gå inn og trykke les mer og få fram, så det er litt sånn holde kort og tett. Får du melding tilbake fra folk? Altså, finner de deg som melder tilbake hva dette har betydd for dem? Ja, og det er veldig fint å oppleve at bildene betyr noe for andre. Og da skjønner jeg det der med at Guds ord det er levende. At en ting er det jeg legger i det, men så finnes det flere lag her som blir brukt ja, rett inn i folks liv. Da. Og da er jeg glad. Du har en teologisk bachelorgrad for å bli pastor. Og så ble du ungdomspastor i Brynlige kirke. Og så gikk det annerledes enn du trodde. Ja. Ja. Jeg hadde ikke vært i jobb mer enn et par måneder. Så fikk jeg en kommentar, bare sånn tilfeldig noen, som sa du skjelver på hånda. Og så tenkte jeg, det var noe rart det. Jeg trodde ikke hvorfor jeg var nervøs eller noe sånt, men jeg la merke til det at den skalv en del. Og så googlet jeg litt og ja, måtte også finne ut av hvem er fastlegen min. Så jeg gikk til han for å finne ut av hva det var. Så ble jeg henvist til nevrolog og MR og ulike undersøkelser. Lang historie kort, så fikk jeg diagnosen Parkinson. Da var jeg 36 år gammel. Og det, for meg var det veldig lite jeg visste om Parkinson. Jeg visste en skalv og det sitt, men jeg har forstått at Parkinson dreier seg om mange andre ting også. Kunne du være i jobben som ungdomspastor etter det da? Min strategi til å begynne med var at dette skal vi møte og kjempe mot, og dette skal ikke forandre livet. Og jeg tror vel et år eller annet, da jobbet jeg fullt og var liksom, dette skulle ikke stoppe meg. Helt til det sa stopp. Og da ble jeg sykemeldt. Så var det en lang periode der jeg prøvde å komme tilbake til jobb og fikk litt andre oppgaver i jobben. Det var vanskelig å komme tilbake for fullt, og så jobbet jeg mer med nettside og produksjon av en del trykksaker og sånt, for jeg hadde holdt på med grafisk design litt på sider, eller som en hobby. Og så liker du ikke at jeg synes synd på deg? Nei, det er litt vanskelig å møte folk som møter med hår på skakke og sier åh. Jeg tok meg i det. Jeg møter jo sjela di, jeg møter følelsene dine. Jeg ser troen, begeistringen, gløden. Og så ser jeg sårbarheten, og så tenker jeg du er en ung mann. Du har barn, to barn, kone. Hvordan kan jeg la være å også ha medfølelse? Nei, medfølelse er fint. Det er fint. Men jeg har som en regel selv da, på dårlige dager så skal jeg ikke tenke langt frem.
da skal jeg tenke at det blir kanskje bedre i morgen. Men på gode dager, da jeg er fri og der jeg har, tar meg i å kjenne på hvordan livet er når det er godt, da prøver jeg å tenke langt frem. Og det er sånn, hvis folk møter en med nedstemthet, og, så blir det, ja, så blir en trykt ned. Men jeg vil ha oppdrift, jeg vil leve. Hvordan reagerer ungene dine på at du periodevis blir såpass preget? Eller legger ikke de merke til det fra dag til dag? Hun minste av år er 10. Ja. Og det er vel et år siden noe jeg hørte når hun skulle legge seg. Så sa Janet og mor og kona mi. Og de hadde en prat, og så var det hun som sa, du, hva jobbte far med før? Det, jo, han, drev, han jobbte mye med ungdom, var veldig flink til å fortelle om Jesus til ungdom. Og da tenkte jeg, hun kjenner jo ikke meg sånn jeg var før. Men de er veldig glad for, og de gleder seg over bildene jeg lager, og de har det greit. Men det er ulike typer Parkinson? Det er ulike symptomer. Symptomer. Ja. Så det er tremor eller skjelving er jo den som er mest synlig og som folk vet om, kanskje. Ja. En annen ting er, kalles rigiditet, som er at en blir veldig treg i bevegelsene, akkurat som en beveger seg i sirup. Og i hovedet så kan det gå litt tregt, rett og slett. Egentlig er det et av symptomene er hviletremor, altså når hånden hviler, det er da skjelvingene kom. Så merker det når jeg skriver på data. Plutselig skrev jeg så mye feil, fordi den er fin, men det er på denne siden jeg har. Når legen ba meg om å gjøre ting som dette, så funker den siden veldig greit. Men på denne siden så trigger det. Der har du simultankapasiteten, evnen til å gjøre flere ting samtidig blir redusert. Det kan være luktesans, taleevne, liste er lang. Og så er det også det som er ikke motorisk, mer sånn kognitivt og mer følelsene, emosjoner og opplevelser av glede da. Jeg vet at det finnes medisiner for å roe greier og balansere litt. Men finnes det noen behandling for dette? Det er ingen kurativ behandling, det vil si at det blir helbredet, men det stemmer som du sier at der finnes medisiner som en hovedsakelig tar som tabletter. Da. Og de skal prøve å etterligne dopaminet, det stoffet som mangler. Da. En må ta mer og mer for å klare å opprettholde et normalt funksjonsnivå. Og til slutt blir dosene så store for å holde en oppe. Og da gir ikke den medikamentelle behandlingen tilstrekkelig effekt. Da begynner en å snakke om mer avansert behandling. Og det mest avansert som finnes er noe som kalles DBS, Deep Brain Stimulation, som er batteri som jeg har batteri her over brystet og ledninger opp på siden. Og djupt inn i hjernen ble der operert inn to elektroder. Og det gjør at den medisinen som jeg tar får større effekt. Det er på en måte en slags forsterker inni her, liker jeg å tenke. Så jeg tar langt mindre medisiner nå enn jeg gjorde før operasjonen. Og det er mer stabilt. Forhåpentligvis vil dette gi en effekt som kan holde meg ja, i bedre funksjonsnivå enn før. Da. Men jeg har en fjernkontroll som kan skru meg av, og da blir jeg med en gang dårligere. Er det sant? Ja, da stivner jeg helt. Svinner sånn. Kan du si noe om statusen? Sånn, nå har du hatt altså Parkinson i 9 år. Du har hatt diagnosen i 9 år. Mm. Ja, så har det sikkert da vært en slags utvikling. Mm. Kan jeg spørre, hvor er du nå? Ja, altså hvis det er to
med Parkinson så har sykdomsbildet kan være helt forskjellig fra den ene til den andre. Det er ganske mange forskjellige symptomer på det. Men det er rett og slett inni hjernen et område som har blitt skadet, som gjør at det ikke produseres dopamin, det stoffet. Og det er et stoff som styrer bevegelser og som har med motorikk å gjøre. Men det er et veldig, veldig viktig stoff for opplevelsen av glede. Faktisk kalles det kroppens belønningssystem. Så dopamin. Når en har oppnådd et bra resultat eller et eller annet, så får en kroppen kvitterer med glede. Og det var rart fordi når jeg ble obs på den skjelvingen, og jeg skulle til legen, så ville jeg også ta opp med han at jeg lurer på om jeg er deprimert. Og det er også en del av Parkinson, at en rett og slett ikke opplever glede på samme vis. For meg hadde jeg vært den tyngste biten av sykdommen. Men som ligner på en type depressivt, noe depressivt, tungsinn, nedstemt. Ja, flere år før diagnosen falt, så hadde jeg begynt å legge merke til at jeg opplever ikke glede på samme vis. Altid når jeg hadde jobbet frem mot noe som var suksess eller som var bra, var jeg fullstendig tom inni meg og begynte å utvikle en veldig sånn negativt selvsnakk. For jeg burde jo vært mer glad. Jeg sa til kona mi flere ganger, jeg forstår ikke hva gleden biter ikke på meg lenger. Og det var for meg, når jeg forstod at jeg hadde en sammenheng, så var det faktisk en... Jeg begynte bare å grine herfor. Jeg forstod at det hadde en grunn da. Og det er noe av det som har vært... Og jeg er tyngst fortsatt med sykdom. Folk sier, du ser så bra ut, det ser ut som det går greit. Og så er det ofte veldig mørkt oppi her da. Hvordan fikk du det til å gå opp i troen din? At Gud hadde kalt deg til noe som du ikke kunne gjøre? Det var smertelig og veldig som en nedtur. Dette var jo ting jeg hadde satset på, ting jeg fant glede i også, men det å se seg selv, altså bli egentlig spørsmål om uføregrad og restarbeidsevne og mange sånne ting som ikke helt så komme, og som også i forhold til den kristne jobben eller det, og, så jeg ikke helt en fremtid eller hvordan dette skulle bli fremover. Og så leser jeg i Bibelen, det er jo flust med folk som har det kjipt og som har tunge ting, og at det har fått plass, deres kamp med Gud, deres klage og deres knyttneve som retter seg mot skaperen og sier, hvorfor er det sånn? Og så går det hånd i hånd med tilbedelse og lovprisning av en god Gud. Der er kontrasten i vårt liv. I de mørke stundene, det er jo da lyset er sterkest. Det er da en ser hva som er godt og hva som er vårt håp. Sånn har jeg for vår for meg. Og disse trosannhetene som jeg har, hadde på en måte både gitt mitt liv til, men også karrieremessig eller jobbmessig som et kall, og gått på ordet. Nå var det plutselig et helt ærlig møte off guard med Guds ord. Og så merkte jeg at det er ting jeg synes er vanskelig, for med Guds lys da, med ordets lys, så gir det mening, og gir det håp ikke minst. Fordi selv om det er en kronisk sykdom, en uhelbredelig sykdom, så tror jeg på at en dag jeg vil bli frisk. En dag vil dette være over. Ser du for deg at det kanskje her på denne siden av død og grav? Ja, hvis du spør om jeg tror på helbredelse. Nei, jeg liker ikke å spørre om det. Ikke sant? Men noen... Kronisk syke å bli spurt om det. Ja, fordi før jeg visste hva dette var, så gikk jeg til forbønn. Og etter diagnosen hadde kommet, så ble jeg bedt for å salve. Og mange ganger så ba jeg, for
jeg så liksom ikke noen fordel og ingen mening med å bli syk, så er det jo det med kronisk da. Noen sykdommer, de dør en av, andre sykdommer må en lære seg å leve med. Og Parkinson er en sånn sykdom som en må lære seg å leve med. Og jeg tror at Gud har makt, og han kan gjøre meg frisk, men jeg lærte jenta mi noe med å, hvordan Gud fungerer da. At når vi ber til Gud, så svarer han av og til ja, av og til svarer han nei, og av og til svarer han ikke ennå. Og så jeg måtte gjøre leksene, så sa hun, jeg er sånn som Gud. Av og til sier jeg ja, av og til sier jeg nei, og nå sier jeg ikke nå. Men, og egentlig kan jeg kan leve med det svaret, ikke ennå, eller nei. For jeg tror, altså for Gud er sånn, vi kan ikke diktere han, vi kan ikke, vi har ikke forstand til å se han i kortet. Men jeg har liksom slått meg til ro med nei, eller ikke ennå. Mange som gjerne skulle likt å sitte meg helbredet. Og det kan være slitsomt. Andre kristne som mener at du burde vært mer til forbønn. Jeg har slått meg til ro med at den saken den ligger ikke ut. Og hva han velger å gjøre, det får være opp til han. Du har ditt kontor, ditt verksted, koblet til bymenighetens lokaliteter her i Sandnes. Her sitter vi nå. Og du er med i menighetslivet her, du og kona di. Og pastoren deres, han vil jo veldig gjerne si noen ord. Kjære Johannes, det er stas å få lov til å komme en hilsen til deg. Jeg er utrolig glad for å få lov til å kalle meg din venn, og vi har kjent hverandre nå i mange år. Jeg er også prest i den menigheten der du og familien din har vært aktive over lang tid, stått i tjeneste med lovsang, undervisning, fellesskapsbyggende arbeid. Og så kom denne sykdommen, og da har det også blitt noe du har vært åpen om i møte med alle oss i menigheten, og det er vi veldig takknemlige for vi lærer så mye av deg om det å leve med kronisk sykdom, kjempe med tro, møte mennesker, noen ganger ikke klare å spille, men likevel du sier, jeg prøver så godt jeg kan, og jeg takker deg for den du er. Ikke bare for bildene dine som henger rundt meg her, og som du har skapt etter at du fikk denne sykdommen, og som du får bety så mye for mange mennesker på grunn av, men jeg takker deg også for det du er som en samtalepartner, ikke bare for meg, men for mange mennesker som kommer innom verksteder ditt her ved siden av kontoret mitt, eller sykkelverksteder ditt hjemme. De tror de får en sykkel. De tror kanskje de får bare et bilde, men du gir dem alltid noe mer. Denne lyttende holdningen din, praten du har, den gløden som du har inni deg. Hold fast på den, Johannes, og jeg er så glad for at jeg skal få lov til å bevare vennskapet med deg i mange, mange år fremover. Ja, det er vakkert. Tenkte du på? Sorry, jeg blir... egentlig er det bare at du, med det du er, det du har, og det du gjør, velsigner så utrolig mange. Ærlig, oppriktig, og trostyrkende. Ja. Så jeg har bare lyst til å si tusen takk. Og takk til dere som har fulgt denne samtalen mellom Johannes Klepp og meg. Og så kan du dele den med så mange du vil. Og så minner jeg om de daglige plussordene, ett minutt hver dag, på Instagram og Facebook, plussord. Og så legger vi ut nye plussprat i dagene som kommer, så følg med. BRG-gruppen har gjort det mulig å lage denne episoden av Plussprat. Sammen med møbelfabrikken Christensen og Christensen.